ikke spesielt varmt. Men det går jo an å ta strømper på. Men jeg nekter ennå. Det skal være litt grann sommer til, så jeg får brukt denne kjolen som jeg jo synes ble ganske så fin. Det line to line. K. Skal sys fast, men jeg håper at du, når du ser på bloggen, at du ser og forstår hvordan det skal gjøres. Det ikke så vanskelig, bare du har prøvd en gang. Du ser kanskje at jeg har så litt kreativ kaos bak meg, og det fordi at jeg sånn i en veldig kreativ prosess. Det jo snart Quilt Camp i Norge, Park Gardermoen. Jeg gleder meg utrolig mye. Går dessverre glipp av dansk patchwork-treff, men Tula Pink patchwork-treff, ja, da ble det ikke så vanskelig å velge. Jeg gleder meg enormt mye. Og jeg har tatt frem litt forskjellige ting her nå. Ja, jeg har sydd kanskje mer enn jeg trodde i sommer, og jeg har vanskelig for å komme ajour med bloggingen, fordi at jeg har så syabstinens at jeg bare vil sy. Men hvis du ser, skal vi se, her har jeg en liten, ja, den var ikke enkel å se. Jeg har en kjole som jeg har sydd etter et mønster, også line to line. Det, du kan få det både som blusemønster, eller du kan få det som et kjolemønster. Og der har jeg sydd flere kapper på. Jeg skal nok legge ut disse bildene, men som sagt, henger litt etter med bloggeriet. Men bildene tatt, og jeg skal bare ha laget blogginnleggene. Grunnen til at jeg viser det her, det fordi at jeg har nå vært litt i tenkeboksen i forhold til de antrekkene som jeg skal ha på når jeg kommer på Quilt Campen. Dette stoffet kjøpte jeg jo siste uke. Nå vet jeg hvordan jeg skal sy kjolen, fordi det kommer til å bli en sånn en litt romantisk, med lange ærmer og med noen flotte sånne, ja, der ser vi det, kapper på. Så nå har jeg bestemt meg for det, så nå det bare å begynne å sy. I tillegg så har jeg funnet ut av hvordan jeg skal sy en veldig, veldig kreativ kjole. Det starter med at jeg skal gjenbruke skjorter som jeg kjøpt på salg, jeg tror det kanskje var siste år. Så nå skal jeg lage en kjole som basert på tre skjorter, pluss alt mitt Tula Pink stash. Og jeg gleder meg sånn, fordi dette kommer til å bli en ekte kviltekjole. Og jeg gleder meg sånn til å gå i gang med det. Ja, hei alle sammen! Så hyggelig at dere med og ser hva galskap jeg har å holde på med nå. Så jeg håper at du følger litt med. Jeg ser om jeg kan få lagt ut noe underveis, men jeg merker at spesielt denne kviltekjolen med Tula Pink-stoffene, der skal jeg nok tenke meg om. Jeg skal skifte blad i rullekniven og holde hjernen også like skarp som knivbladet, tror jeg. Så ja, det det jeg skal ha litt gang i nå. Så med det så tror jeg egentlig at jeg skal bare ønske deg en riktig, riktig god dag. Og så skal jeg se om jeg kan sende en liten oppdatering i ny og ned, så du ser hvor langt jeg har kommet. Men inntil vi ses igjen, så må du ha det riktig godt. Og så sier jeg bare hei, hei!